Sunn mat står på programmet i dag. Vi skal lage en appelsinbiff med sunn og mager skinkebiff med grønnsakspasta til. Det er mat som gir god og lang metthetsfølelse. Til det trenger vi reinskåret svinebiff. Vi trenger en appelsin, frisk rosmarin, gulrot, purre og pasta. Vi begynner med å sette på pastavatnet. Krydre skinkebiffene med salt, pepper og rosmarin. Og har du ikke fersk rosmarin, så kan du gjerne bruke tørka, men da bruker du bare en teskje. Her har jeg brukt en spiseskje. Dette er magert reinskåret svinekjøtt, så inneholder bare 2,5% fett. Og det fettet er av den gunstige typen, så er bra for skrutten din. Vi har olje i god og varm panne. Velg en olje med lite smak, og så tåler høy temperatur. Vi legger biffene i, og steker dem 1-2 minutter på god varme før vi snur dem. Kryst over en appelsin. Sånn. Og har du ikke appelsin, kan du bruke 1 dl med appelsinjuice i stedet. Legg på lokket, og la dem ettersteike i 5-10 minutter. Og vi vil ha dem gjennomstekte, spenstige og saftige. Gulrot får kort koketid når vi ser det i tynne skiver og slik. Nå skal jeg bare koke denne her i 3-4 minutter sammen med pastaen og purre. Og skelken, den går til kokken. Denne purren har jeg delt i 2 og vasket, og så skal jeg skjære den i tynne, lange strimler og slik. Her bruker jeg ferskpasta. Det har bare 3-4 minutter koketid. Og det legger jeg i saltet vann sammen med grønnsaken. Er det ikke flotte farger her? Appelsin, svin og rosmarin. Og denne sunne retten kan hele familien være med å lage. Ungene synes garantert det er moro å strimle gulrot. Og jeg skal love det, alle liker denne retten.